Hola, amigos. Ja, det er ikke det at jeg tror at det er så veldig interessant for folk flest, men jeg har lyst til å prøve meg på en ny videoblogg. Ja, nå er vi på Ekes bar. Nettet hjemme er så treigt at vi har prøvd å gjøre noe med det. Vi må ta en tur hertil for å se om vi kan få redigert, rendre og laste opp videoen ifra karnevalet. For det tar så lang tid hjemmefra. Kanskje det kan gå bedre her. Får håpe. Sånn, hvis jeg ser ut lengst spytt mot våren. Ja. Våren kan man godt ha bruk for litt mer av. Det var ganske surt om hele karnevalet, må vi se. Rendring, det tar sinnssvakt lang tid. Jeg tror vi må ha en hamburger mens vi venter på at dette skal bli ferdig. Rendring, det tar tid, altså. Ja, da var vi hjemme igjen. Og se hva for en fantastisk nydelig dag. Ah, nydelig bil, nydelig bil. Men hvilken fantastisk nydelig dag det har blitt da. Skikkelig bra. Og i morgen så skal varmen også komme. I morgen blir det skikkelig bra i mer i dag. Den karnevalsvideoen, den står fremdeles og rendres. Men se her. Nå holder sluttekstene på her, så kanskje jeg får laste den opp i løpet av et døgns tid eller noe sånt. Det går utrolig tregt å laste opp ting for tiden. Ja, dette er de VHS-kassettene jeg har overført til PC-en i løpet av de siste dagene. Alt er ikke lastet opp til nettet enda, for det tar sinnssvakt lang tid. Vi har begynt å laste opp karnevalsvideoen nå, men se på den tiden det skal ta. Så det er ikke sånn at den videoen der kan ses i kveld i alle fall. Da. Det er ganske sprøtt, men sånn er nettet i Merida. Men om nettet er treigt, så er jo været bare nydelig. Rett og slett bare nydelig. Det er definitivt litt shortsvær. Se her, shortsvær. Ja. Ingenting å klage over her i gården. Så nettet får bare være så tregt det vil. Så får jeg starte opplastingen av denne her testen. Håper at det er noen som synes det var litt interessant. For meg er det mest av alt en test på et nytt program. Ha en riktig fin dag.